Hvert år når det Norway Cup, så innstiller de ulike fotbollkretsene dommerkandidater som har talent, unge dommere. Så samles da alle de dommerne fra ulike kretser her på Brannfjell skole, hvor man har rett og slett har et dommerkurs fra lørdag til lørdag. Så det masse ting man ser på. Hvordan han plasserer seg, hvordan han beveger seg, hvordan han blåser, hvordan han peker. Selvfølgelig spilleforståelse, frisparklinje, disiplin og kontroll, lederegenskaper. Veldig bra. Man pekte på han, det skulle ikke ha gjort. Offside. Det var test for assistentdommeren I dag, hvor man ser 25 offside-klipp. Så skal man skrive om det offside eller ikke offside. Så liksom, det masse fag I klasserom, og så dømmer man jo kamper hvor det toppdommere eller veiledere fra toppfotballen som veileder de unge dommerne. Meget bra! Meget bra første omgang, det. Bare husk at du har snakket til to nå. Ja, jeg synes ikke han var grå nå. Nei, synes ikke jeg heller. Men jeg bare sier at husk at du har snakket til to. Ja, jeg føler jeg la kanskje litt mye gå. Nei, jeg synes men det en juniorkamp, det klasse A. Ja, ikke sant. Jeg synes det en flott linje. Altså, du har blåst en par frispark. La meg si det sånn da. De protestene du har fått, glem det altså, for det har ikke vært noen grunn til det hele tatt. For dette har vært meget bra dømt, det. Okay. Fin flyt I spill og ingen store kontroverser, klare og tydelig tilsnakk. Ja, men han flink han altså. Han har dømt veldig bra så langt, og så det jo klasse A også. Rapport til dommersjefen I Norway Cup. Morten Høgberg som ansvarlig for NFF-kurset. Lurte på hvordan det gikk. Dette var meget bra. Rett og slett meget bra var det. Så har vi gjennomgangen der på skolen etterpå. Nei, jeg bare sett nå liksom. Så dømme junior G19 jo litt sterkt. Men det innmari artig å få lov til å være med de gutta som såpass gode, og være med lære av de og sånn, så det veldig artig. Ja, måten du gir tilsnakket på, altså du blåser frispark, du kom hit og gir det klart og tydelig da. Liksom vi snakket om I første kampen, hvor det kanskje ikke ble like, eller hvor det ikke ble like klart og tydelig, hvor liksom det var veldig sterkt og klart da. Dere annerledes en scoring for offside. Jeg vet ikke. Hva gjorde du da? Blåste og offside, ja. Det du må gjøre da, det at offside helt riktig fra der jeg satt. Men ballen I mål, og når du da I gåsehudet skal annullere en scoring på offside, så det blåse full fart inn, opp med hånda, offside. Du nødt til å løpe inn, for nå sto du her med hånda oppe, og bare blåse vanlig offside. Og det stor forskjell faktisk på å blåse en vanlig offside, kontra og I gåsehudet annullere en scoring på offside. Ja, det visste jeg faktisk. Nei, men det derfor vi her på kurs for å lære. Ja, selvfølgelig. Da det veldig gode. Veldig bra. Det var hyggelig å hilse på deg. Lykke til videre. Vi ses igjen, det jeg sikker på. Det gjør vi alle sammen. Ja.